Hei, og velkommen til Vestfold i dag. Vi i Stavern hos Politihøgskolen, og her det NM i narkotikahunder. Og Nils, hva det som foregår bak oss nå? Det som foregår bak her nå, det en av øvelsene i rundløypa. Det bilsøk. Tre biler som skal avsøkes på 20 minutter. Med et ukjent antall narkotiske utlegg som hun og fører skal melde på ved funn. Hva vet deltakerne på forhånd om hva som møter dem? Deltakerne vet at i rundløypa så et visst antall narkotiske utlegg. Hvor de forskjellige ligger, vet ikke deltakerne. Man vet at på denne øvelsen her så kan du søke over tre biler på 20 minutter. Hva det kan variere mellom? Det varierer mellom pulver, heroin, kokain, amfetamin og hasj. Hvor dere får denne narkotikaen fra? Narkotikaen får vi fra jeg antar vi har fått den fra labben på Kripos. Det i hvert fall der vi bestilte den foran dette NM. Ja, men det tilsier jo også at det vel ikke så mange andre enn politimenn som har mulighet til å delta på NM i narkotikaen? Jo, faktisk så kriminalomsorg og tollvesen også invitert under NM i år. Så det kun hunder fra to eller tre ekvipasjer fra fengsel, altså kriminalomsorg. Narkotikahunder jo også, man tenker jo ofte på politihunder som veldig aggressive og går etter deg hvis du beveger på deg omtrent. Ja. Men disse reagerer litt annerledes når de finner noe. Ja, disse hundene jo da opplært til både å søke på det vi ser bak oss, også på person. Ikke alle har det, men de aller fleste har lagt på det etter hvert. Vi kaller det søk på objekt i bevegelse. Markeringsformen som regel at de setter nesa på der de antar eller mener at den største luktkilden ligger og fryser på en eller annen måte, eller på en annen måte gir beskjed til eieren om at her det noe pappa. For jeg har jo selv sett under en festival at noen har blitt pågrepet av narkotikahund, og da så det jo mest ut som denne hunden ville bort og leke med han som ble pågrepet. Altså han starter med å klappe hunden, og så ser han politimannen kommer i etterkant. Ja, det jo ofte fordi at innlæringsmetodikken det veldig lystbetont, og det en positiv ting. Når han finner, så opplever hun å få en belønning som det den belønningen som driver hunden til å gjøre det han gjør. Ikke narkotika. Hvor viktig hundene i kampen mot narkotika? Jeg synes den utrolig viktig, og det har ikke blitt noe mindre narkotika de senere år, og uten hund så vi sjansløse. Vi kommer til å bli her på Politihøgskolen, eller Justissektorens kurs- og øvningssenter, som det egentlig heter. Men området jo veldig stort, så vi skal flytte litt på oss. Vi straks tilbake. Velkommen tilbake. Vi har flyttet oss litt, og nå vi i en annen situasjon. Hva det vi ser på her? Her ser vi på øvelsen lager. Det et av de andre punktene i rundløypa. Ekvipasjen vi har sett her nå heter Øyvind Løken, og han fra Vestfold. Han har en kombinasjonshund, det vil si at han både patruljehund og narkotikahund. Hva det som utfordringene når man kommer på et lager som dette? For det første så konkurransemessig i det lageret her, så jo et stort lager. Det veldig mye å sette nesa på, og det veldig mye fremmede lukter. Så utfordringen at i konkurransesammenheng, at han skal da huske på at 20 minutter kort tid. Han skal over alt. Han må med andre ord han kan ikke detaljere søke sånn som han eventuelt kan i en leilighet. Han må la hun gå mer fritt, og prøve å få dekket mest mulig område, i håp om å finne de utleggene som lagt her. Når dere ute og søker etter narkotika, hvor kreative metoder oppdager dere som folk har prøvd å gjemme ting på? Folk veldig kreative. Absolutt. De mest utrolige stedene. Og vi har helt sikkert gått over noe opp gjennom året, men jeg synes vi finner veldig mye. Og kreativiteten, ofte synes jeg vi vinner, men som jeg nevnte, vi har sikkert blitt lurt. Og nå helt opp i den kampen når det gjelder hvordan narkotika blir emballert og skjult. Det tror jeg ikke vi skal bli oss inn på, men at vi har en viss mulighet til å få tak i mest mulig og begrense innførselen, eller det som flyter rundt i Vestfold, håper jeg vi gjør en god jobb med.
Hvis jeg skulle gjemt noe fra en narkotika, så hadde jeg lett tenkt at høyde må jo være bra. Hvor godt merker den ting som man har lagt, hvis man har lagt noe på taket der, for eksempel? Forsvinnende godt merker den det. Det som skiller at han, det du må kunne lese hunden din, det en betingelse. For det ikke sikkert han markerer på helt samme måten som han gjør med ting han når til med snuta. Så selv om de legger det i høyde, så er det ikke noe umulig å ta det for hunden. Lukt går gjennom det mest utrolige, men han kan ha en litt annen adferd, og da gjelder det da, som sagt, at du kan å lese hunden din, så vil du også finne det som ligger høyt. Hvordan har det gått så langt? Det har gått sånn både og. Jeg har nullet på en, og så har jeg, vet jeg jo ikke resten da, men det har i hvert fall gått greit. Hvis du bommer helt, så får du jo null. Så en av øvelsene har gjort det da. Hvor mye trening er det som ligger bak å ha en hund som Igor? Nei, det tar vel, hvis du regner, kanskje 1500 timer da, før du får godkjent den, fra du får den. Og så må du trene hver dag. Og i arbeidstida så er det mye trening. Og så har jeg hatt, dette er tredje hund da, de to andre de gikk ikke gjennom, så da 3000-4000 timer da, på tre år. Hva slags hunderaser er det som er aktuelt å bruke som narkotikahunder? Det er jo, de har brukt litt jaktlab, flat, springer, sånne jaktbikkjer tidligere. Nå er det litt mer, noen flere schæfere og malinois og litt sånt nå, så det er, de bruker ganske mye. Så noen av patruljehundene har på en måte blitt narkhunder også da. Tidligere var det litt mer skille. Hva er det merkeligste stedet som du har funnet noe på? Kanskje oppi... Ja, da, jeg fant en inne i en basshøytaler enda. Da var bikkja inne i den høytaleren, for det var tatt ut elementet. Så da var halve bikkja borte inne i den høytaleren. Så det var godt gjemt. Men det er overalt. Det er bak lister, det er oppi vindueskarmer. Det er overalt, egentlig. Hvordan skiller hunden mellom det når den er på, når du har den med for et eller annet søk, og når du har den med hjem til noen venner, for eksempel? Nei, det er jo kommandoen jeg gir til den, da, men det er klart han blir jo også trent opp på at når vi går med den langs veien, så kan han jo slå på hasjlukt hvis du passerer noen. Så du bør kanskje ikke gå tur med den på fritida di midt på farmastredet. Da må du jobbe. Så han har jo lært opp til det, at når jeg går tur med den, så hvis det plutselig ligger noe hasj der, så skal han jo slå på det selv om vi går tur. Det blir litt ekstra jobb. Nei, jeg går tur der hvor det er lite mennesker. Du bør ikke oppsøke de verste stedene. Jeg tror ikke det er spesielt lett å lure disse hundene. De er supermotivert, og de er utrolig godt trent. Vi må i hvert fall avrunde dagens program, så skal du straks få være med Dagrun Anholt til Nøtterøy i min tur. Vi ses!